jo kommet en helt ny vlogg. Det har kommet oss rett og slett veldig. Men nå går jeg til bussen fordi vi skal ta en barnehage med bussen vår. Så følg med. Skal jeg ta dagens vitaminer. Og som dere sikkert har fått med dere på både Snapchat og på YouTube-video om det her og på Instastory, så har jeg begynt med, eller jeg prøver ut noen kosttilskudd. De kosttilskuddene jeg bruker er fra Good For Me, og det her er en annonse. Jeg har jo vist det her på YouTube før, men det er disse her tre kosttilskuddene jeg går på. Det er Beauty Bombs for hår, negler og hud. Så er det Hair Luxurious. Og så er det Beta-Carotene Gold, som er når du soler deg for at du får en finere brunfarge, jevnere brunfarge, sterker huden mot sol. Da kan vi bare starte. Jeg tar to av Hair Luxurious. Det ser sånn ut. Og det er for å styrke håret, for å gjøre håret tjukt. Gleder meg til å se på en måte, for jeg har ikke følt noe forandring egentlig på de 2-3 ukene jeg har gått på det her nå. Men jeg gleder meg til å se forandring sånn i hvert fall etter en måned eller to eller tre eller. Og så skal jeg ta Beta-Carotene Gold. Og den her er den jeg gleder meg mest til, for jeg har brukt Beta-Carotene tidligere før, som jeg har sagt, men ikke fra det her merket. Og i fjor så husker jeg at venninna meg sa de her var veldig bra. Så jeg gleder meg veldig mye til å se. Og jeg tar en kapsel av den. Jeg gleder meg veldig til å se brunfargen min slutten av sommeren. Så den gleder meg veldig til å se. Og så er det jo beautypiller på en måte. Det høres jo veldig, veldig sketchy ut. Men det er for huden da. For at du skal få naturlig glød. For at du skal unngå kviser, tror jeg. Og da er det jo også for negler og hår og alt mulig rart. Så de her er gummies. Nei, smaker ikke hjemme på kaffe. Og så da må dere bare trykke på linken i infoboksen. Der så får dere 40% på første levering. Så hvis dere bestiller første gang, så får dere 40%. Som da nesten er halvpris, så det er ganske bra. Rolling day 2. This is our bus. Det er rolling day 2. Skal vi ha på dressen? We have this to roll in and take my drawer, yeah? With this? Nei, welcome in the bus. Nei, jeg har ikke med øreproppet. Nei. Busbussar med Super J. Det her er da bussen vår. Klare? Vi skal i en barnehage. Det er bra, eller? Ja! Det er bra! Ok, nå skal vi vise Basti. Er det noen som har koblet til en Teen Music Angel? Hva skal vi se? Skal vi på det her? Gi oss en tour på bussen på utsiden. Ja, ok. Her er fronten hvor vi går inn. Her står TV-en vår, Super J. Og så er det litt figurer fra serien. Her er fortsatt litt figurer på serien. Og så hvis vi kommer bak her nå, her har vi en litt smakelig på dekkene vårt. Da. Her står det Watch Your Back, fordi det er ryggen, ikke sant? Og så her står det en roll, som er dekkene vårt. Ja. Her er det, står det to navner nå, men det er fortsatt litt fra serien her og nå. Ja. Jeg lover deg. Her får det en litt sånn kukker her tegnet på bussen vår. Og så foran. Og så her er foran. Her står det også som navnet vårt. Og så er det Tønsberg og far. Det ser ut som det står Tønsberg, men det står Tønsberg, lover deg. Det var Bassi. En big shoutout til Vestfold Kunstdekor. Jep. Dekstdekor. Baby, bli med meg i kjønnen. Nordstrøm! En tradisjon, ferie kan ikke kalt det være visjonen. Jeg er så full, jeg finner på samme tur. Baby, du skal brenne, baby, bli med meg i kjønnen.
barnehagen i Stokke. Hva heter den da? Ja, og vi skal hente barn som de får være med å rulle. Og bare så dere klarer det, så drikker vi ikke i dag, altså. Det bare sånn. Så gir vi russekort og sånt til barn, og så får de liksom, sånn at de ikke er redde for russen. At de får litt glede. Det virker som du ikke har sett russekort for da. Men vil du, skal jeg vise meg inn? Her er russekortet til. Nå skal vi ta med barna, og jeg kan ikke filme ansikt med dem, fordi det er veldig mange foreldre som ikke vil det, tror jeg. Så det, ja, vi snakker. Han. Wow! Ok, så nå har jeg vært og rullet ned bussen, holdt jeg på å si. Kjørte den til en barnehage så de barna fikk se på bussen. Fordi jeg tenker sånn at barn er veldig glad i russ og russekort og sånt. Jeg vet ikke helt om barnehagebarn er så veldig på det der, men de synes i hvert fall det var veldig gøy. Så har jeg vært nå på butikken. Og nå skal jeg egentlig bare hjem, lage middag. Jeg tenkte å lage, det høres veldig ekkelt ut, kjøttboller. Det var typen på sånne her spanske kjøttboller, så da skal jeg kjøpe det. Nei, jeg spiser det med stekte potetbåter og asparges, fordi jeg er jævlig glad i det. Vi startet russetiden i 12. april. Det vi gjorde da var det at vi rullet opp bussen på skolene vi går på, og så sånn at de som går på skolen får se bussen og ja, slippe navnet vårt da, selv om folk visste hva vi skulle hete. Så nå heter bussen Super Jail, og det er det liksom bussen heter helt 100%. Da rullet vi fra torsdagen og så ut uka på kveldene, og det er sånn at vi ruller fra klokka 11 eller noe til 5-6 om morgenen. Det går egentlig veldig fint. Jeg synes det er kjempegøy. Kan jeg få kjøre? Så må jeg jo snakke om at jeg vant Gullsnutten sin årets vlogger, og det var så uforventet. Jeg hadde aldri trodd det. Jeg hadde liksom vurdert nesten å ikke dra på grunn av alt det russgreiene. Jeg var litt sånn sliten dagen etterpå, og det var altså så sinnssykt. Jeg var bombesikker på at jeg ikke skulle vinne, eller bomber er jeg jo ikke sikker på. Fordi jeg har, det er kanskje det at jeg har tatt til meg litt mer av de jordene som har vært, og hørt litt lite på mine egne følgere, som er veldig dumt av meg å gjøre. Da vant jeg årets vlogger, og jeg er så ekstremt takknemlig. Dere aner ikke hvor glad jeg ble. Jeg ble helt satt ut, og jeg bare, det var, så jeg må bare si tusen hjertelig takk til hver en av dere som stemte meg på meg i det hele tatt til nominasjonene. Og tusen takk for at dere bare støtter meg hele tiden og har forstått at året her kanskje ikke har vært mitt beste YouTube-år, og at jeg har hatt andre ting å tenke på å gjøre, og bare forstått at selv om jeg driver med YouTube, og på en måte det er noe jeg skal legge ut hver dag, så har jeg også et helt normalt liv som alle andre, går på skole, gjør ditt noe. Nå hvertfall så skal jeg dra, jeg skal bare tusje på postkassa med å skrive navnet mitt der, så folk vet at det er min postkasse, så jeg kan få post. Og så skal jeg bare ta opp varen og sånn, og ja, så da går vi opp. Tusj! Jeg kan vise hva jeg kjøper på butikken, for det er kjempespennende. Toro tikka masala, chili, Norges, verdens beste potetkrydder, det er det beste i verden. Chicken! Koriander, leverpostei fra Gilde, Gilde er det skjer. Tilbud på risler, så da ble det to. Tilbud på spanske kjøttboller. Tilbud på storfe. Alkohol. Da er det bare å pakke inn alt i kjøleskapet, og så starter vi å lage mat. Fordi jeg ser jo på bloggerne nå. Jeg føler på en måte at det er så mye gråting og sånt. Og jeg mener ikke å hente ned den serien eller noen ting. Men det kommer jeg til å tenke på en ting som kanskje jeg har fått til å fremstille galt. Fordi det er veldig mange sånn YouTuber og bloggere som gråter og legger ut om det på nett. Og sier at sliten av alt arbeid og det er stress å være offentlig. Bla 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 og mye å gjøre hele tiden og sånn. Og det har jeg selv sagt. Det kan jo virke som at YouTube og da, jeg vet ikke med blogg, men YouTube er
kjempehardt og liksom kjempevanskelig, og det er liksom en sinnssykt krevende jobb hele tiden, men det er det jo langt ifra. Jeg sitter her og sier det at jeg er veldig heldig som har en jobb som det her, da, hvor jeg elsker det jeg driver med, og at jeg ikke må dra på Kiwi klokka 8 eller 7 om morgenen og være der til 3 hver gang jeg jobber. Det er sånn, jeg hadde dabba fordi jeg er så... Altså, jeg henter det som er unormalt, og det som kanskje ikke flest driver med. Og det at jeg da har på en måte fått YouTube-en min til å bli en jobb for meg, hvor jeg tjener lever av det, det er jo helt sykt. Og det er bare sånn, jeg er så takknemlig, og jeg er så glad for at jeg har en jobb hvor jeg trives så bra. Aldri vært fan av sånne A4-jobber som en butikk. Sånne type ting. Det er... Åh, jeg blir trøtt av tanken. Og det er liksom... Ja, YouTube er... Det er vanskelig, og det er hardt. Og det er liksom... Det er et press på seg. Men det å dra på jobben hver dag og gjøre det samme hele tiden virker så kjedelig at det blir bare kjempeslitsomt. Og jeg vet jo, som faren min, han jobber jo mye. Mamma jobber jo hjemme på gården. Men pappa jobber jo... på dekk igjen, og han drar jo på jobb om morgenen og kommer hjem på kvelden og liksom er sliten av å sitte og gjort og jobbe hele dagen, og det er sånn, jeg kan gjøre det når jeg vil, og jeg kan gjøre det hvordan jeg vil. Har ingen grunn til å klage på at jeg er sliten med det, egentlig. Jeg synes egentlig at flere burde bare være takknemlig for at de har sånn her jobb, og det er jo ikke meningen å vente noen ned her og skylle på noen og henge ut noen, fordi... Det er ikke en viss person jeg mener som gjør det her. Det er meg som har gjort det, sagt og det har kommet ut feil. Jeg er ganske sikker på, og så er det andre også som... Men sånn når jeg er sliten og jeg gråter og sånt, det er jo fordi alt kommer på en gang. Om jeg har på en måte en video som skal ut da, og jeg har stresset hele dagen med den videoen. Om jeg da har mye på skolen i tillegg, og det kanskje har skjedd noe med mennesker, hva skal jeg si, at det har vært en krangel, eller det har vært noe dårlig stemning, eller... har vært og gjort mye da, så blir det veldig mye på en gang, og familie og alt, og det er sånn, det er jo ikke YouTube sin skyld, og for det andre, jeg har valgt det selv, jeg kan slutte når jeg vil, jeg skal ikke slutte, jeg bare kjører YouTube. YouTube og sånt, altså det som kanskje er slitsomt med YouTube, er den offentligheten da, at folk på en måte har noe hele tiden å si om deg, og jeg er veldig flink til å utelukke det, og på en måte, ikke la det gå inn på meg da, det med, stygge kommentarer, og jeg får jo veldig lite av det, men i hvert fall på mine plattformer så får jeg veldig lite hat, og det er vel mest på sånne andre steder hvor du kommer, men jeg får aldri høre noe nesten rett ut trynet mitt. Men det er liksom det at folk på en måte hele tiden følger deg, og de tror de kjenner deg gjennom et kamera. Jeg eksponerer meg jo 110% på Paradise. Eksponerer meg jo veldig på sosiale medier og på YouTube, og jeg forteller jo alt, jeg er åpen om alt. Og da blir det sånn, jeg gir veldig mye av meg selv til internett, som da de som får denne informasjonen kan gjøre akkurat hva de vil med det. Tenke hva de vil om det, de kan tolke det som de vil. Og da når folk på en måte kan snakke om meg på en måte som jeg ikke kjenner meg igjen i, så er det slitsomt å gå offentlig og få... For greia med meg er det at jeg blir så usikker i sosiale settinger, hvor jeg ikke kjenner noen. Hvis jeg er alene og går, og jeg vet at folk, ok, hun der kan kanskje vite hvem jeg er, eller hun der kan ta et snikbild av meg. Og da blir jeg sånn... Jeg blir så stresset hver gang jeg er offentlig, spesielt alene. Jeg blir veldig sånn, åh, hva gjør jeg for noe? Selv om jeg vet at hvertfall over halvparten av disse folkene ikke vil meg noe vondt, men jeg bare blir skikkelig sånn liten. Jeg føler meg veldig liten og veldig sånn dømbar. Hvis dere på en måte møter meg et sted, og jeg går og ikke kikker på deg, eller den, eller de jeg møter, så er ikke det fordi at jeg prøver å virke bitchy og være fet. Det er fordi at jeg synes det er dritkleint å møte øyekontakt med folk. Jeg blir bare veldig sånn klein av det. Jeg vet ikke, jeg synes det er lettere å kikke ned i bakken eller på telefon, for da på en måte sperrer jeg ut og alt rundt meg. Så, nå kom det noen tanker fra meg. Den var litt lang. Snakket altså. Hei. Jeg er veldig glad om å se en sånn med Freon her. Nå er klokka snart 11, og jeg har egentlig hatt besøk av mine to veninner som ga meg blomster og sånn, fordi jeg vant en pris på Gullsnutten, så det var utrolig, utrolig koselig. Jeg har ikke god vennlighet, jeg kan ikke forklare det engang. Så nå skal jeg egentlig begynne å redigere denne vloggen, og så... Hva skjer?